Det her har jeg gledet meg til lenge, mange måneder. Nå er det en mandag, midt i juli. Det er meldt dødsfint vær, varmt og godt. Og nå har jeg 3 dager helt alene i fjellet. Jeg skal gå i Bergsdalen, ha med meg telt. Jeg har til og med kjøpt meg litt av stekepanne til å steke fisk i. Jeg har fiskestang, det jeg trenger. Så nå skal jeg få virkelig kost meg. Det her blir en litt annen sånn type film enn det jeg pleier å legge ut. Det her blir litt mer av en sånn slags, kall det filmdagbok eller noe. Litt lengre strekk, ikke så hardt klippa. Så det her er litt sånn warning til de som ikke har så langt sånn oppmerksomhetsspenn, attention span. Så er ikke det her filmen for deg, men hvis du vil være med å se på litt hvordan det er på vestlandsk fjellheim om sommeren, så kan det her være fint for deg. Nå har jeg akkurat startet å gå fra Småbrekke. Nå skal jeg gå opp til Moastølen, som ligger 2,5 kilometer oppe i veien her. Jeg skal gå på det som heter den gamle militærveien, en sånn grusvei som går fra Samnanger til Bergen. På Moastølen litt oppi her, det er kanskje en liten time å gå. Så skal det, jeg har aldri vært der før, men det skal visst nok være veldig fint å telte. Fin gressplen og benk og bord og en gammel sånn seterstøl. Og fisk i vattnet. Så da er det bare å bli med. Jeg gleder meg. Den veien her ble bygd på slutten av 20-tallet for at Forsvaret skulle kunne ri med hest og kjerre inn til Bergen. Nå gjør de jo selvfølgelig ikke det lenger, men denne er blitt et fantastisk fin tursti. Her fant jeg meg en liten flekk. Her var det helt nydelig, til og med bålplass. Så nå skal jeg slå på telt, lage mat og spise mat, fiske, bade, lese bok og sove. En vekt jeg har valgt å ta med, det er stolkittet til luftmadrassen min, 250 gram, som gjør at jeg kan få sitte med ryggstøtte og kose meg. Det er det verdt. Det går fint an. Ai, ai, ai. Det enkleste er jo bare å spise rett fra posen, men vi er da sivilisert og har tilgang på ubegrenset med vaskevann, så da blir det å spise fra fat. Kylling curry ble det i dag. Og så har jeg kapteinkjeks til. Helt supert. Da er det vel egentlig på sin plass med en slags liten house tour her ved Moavatnet. Det er jo den, spør du meg, totale idyll. Her var en liten bålplass. Her er utestua mi. Og her står teltet mitt. Det er fortsatt Barents Snota UL. Stort og fint fortelt. Åpent inn med myggnetting på.
Oi, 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 så deilig det her er. Mobil på flymodus. Sol. Fint vær. Spektakulært, fint sted. Da begynner det å bli kveld første dagen. Kost meg med et lite bål her. Det er jo generelt bålforbud, men bruker du sunn fornuft og kunnskap, så går det an. Det er sikkert fint å være på stranden i Syden, men Gud hjelpe meg altså det her. Jeg hadde tenkt å få gått en del på den turen her, mye kilometer. Men nå er det søren meg nesten 30 grader, det er helt magisk, men det er slitsomt å gå i varmen. Pluss at den nye sekken min, fin sekk, Pajak XC30, veldig lett og fin, men jeg får den ikke til å sitte helt. Sånn at de 10-11 kiloene jeg har med meg, kjennes tyngre ut enn det egentlig er. Jeg har forsøkt å justere litt og sånt, men jeg kommer ikke helt i mål med det. Så jeg tenker at det blir nok mindre gåing enn jeg hadde tenkt. Mer avslapping og fisking. Og det er ikke vondt det heller. Se her. Det er tynt med fisk, eller det er mye fisk her, men det er ingen som vil bite på. Jeg har fått en liten sardin, han fikk leve. Så nå blir det vel litt mer bading, og så blir det kaffe og kjeks, og så går jeg videre. Da har jeg hatt med en deilig sånn fiske, bade, kaffe, kjeks, lesepause god stund. Helt supert. Men da jeg skulle pakke, så fant jeg ut at de der små smørpakkene jeg hadde med meg, hadde selvfølgelig åpnet seg og smurt smør utover alt i matposen min. Jeg prøvde å vaske vekk det. Det er jo ikke akkurat lett når ikke du har Zalo eller varmt vann eller noen ting. Så nå kommer jeg til å gå rundt og stanke smør i noen dager. Men det får bare våge seg. Sånn er livet på tur. Det er nesten sånn kystlandskap her, med svaberg og viker og wow!
Da har jeg vært og raidet shoppingsenteret her på Gullhårgabu. Jammen hadde de ikke iste. Det er ikke noe jeg drikker så mye til vanlig, men vi får prøve litt. Helt fint. I går gikk jeg fra Småbrekke til Moavatnet. Moastølen og Moavatnet, ja. I dag har jeg gått her, og så har jeg vært her ved Storlikjøna og fisket og koset meg, og nå har jeg gått hit. Så nå er jeg på Gullhårgabu. Jeg tenker jeg skal gå litt videre, komme meg nedover i høgget her, og overnatte. Og så går jeg videre i morgen til Vending, kanskje litt forbi, et eller annet sted. Så går jeg tilbake igjen, og småjogger langs veien bort til bilen i overmorgen. Det er planen. Så får vi se om planen endrer seg. Det her ved Gullhårgabu og venter på biffgryta mi skal bli ferdig. Det er jo helt nydelig her. Og til dessert skal jeg ha sjokoladepudding og vaniljesaus. Sjekk her da. Nå er jeg midt mellom Gullhårgabu og Vending. Ja, jeg er nærmere Gullhårgabu. En liten kjønn oppi et skar her sånn. Jeg har slått meg leir, som du ser. Og nå er det bare én ting som gjelder. Sjokoladepudding og vaniljesaus, som jeg kjøpte med meg på Gullhårgabu. Det er jo 30 grader, og sol og sommer. Så det er faktisk ganske sånn svett og varmt å gå. Det er heldigvis vatten overalt. Men nå, den sjokoladepuddingen har jeg gledet meg til. Ikke feil. Sjokoladepuddingen er spist opp. Jeg har funnet roen her sånn. Herregud, så deilig. Jeg har noen nysgjerrige gjester her. Er du litt nysgjerrig? Hæ? Ai, skikkelig fint og idyllisk ute nå. Skulle jo egentlig bare sove under åpen himmel eller med åpne glugger her, men det er noe litt mygg og knott, så jeg må legge meg med myggnettingen. Og så er det greit å få skygga for litt lys også. Havregrøt er jo helt super som turfrokost. Du kan jo selvfølgelig kjøpe havregryn og koke det, men den her Lars Monsen-greia her er faktisk helt fin, altså. Ferdig søta og krydret med kanel og greier. Eplebiter. 25 kroner for en pakke. Det står jeg i. Da var morgenstellet unnagjort. Dårlig med dusj her, men det er et fint badekar. Jeg har pakket med meg en sånn silkelakenpose. Det kan være grei å ha inni soveposen hvis det skulle finne på å bli litt kaldt. Hvis jeg skal overnatte på turisthytte, så er det den jeg kan bruke å sove i. Men når du sover i teltet og det er varmt, så trekker jeg den bare utenpå madrassen min. Bruker som et laken. Og så bruker jeg soveposen til dyne. Så blir det veldig lett og behagelig og greit å regulere temperaturen. Men nå er det altså litt sånn der husholdningstimen, husarbeid her, før jeg pakker sammen. Da er det jo greit. Bare la den få henge og slå av seg litt over teltet. Når du skal gå mye, så er det jo greit å prøve å unngå gnagsår. Og gnagsårplaster og sånt er jo en fin ting, spesielt på hæler og sånt. Men innimellom tær er det ikke så lett å unngå gnagsår. Men nå har jeg testet noe nytt, eller jeg tester noe nytt på den turen her.
Jeg har rett og slett kjøpt meg tynne sokker med tær. Det er litt mer sånn plunder å få på seg sokken. Men det tar nå den tida det tar. Er det noen flere som får assosiasjoner til smitt og smule av dette her? Det er i hvert fall jeg. Men de er faktisk veldig, veldig gode å bruke i skoene. Og når det gjelder sko, i stedet for å gå med store, tunge fjellstøvler som er mye vekt, så bruker jeg trail runners, altså terrengjoggesko. Og enn så lenge funker i hvert fall det veldig fint. Det er klart, skal du gå med en stor og tung oppbakning, så i steinete terreng og sånt, så er det klart at du må ha noe kraftigere enn dette her. Men til sånt som dette her, funker det i hvert fall helt konge. Greit å ta det forsiktig og litt med ro ned sånne bratte skrenter som det her. Selv om det er sti, så går det fort an å skli. Løs grus og sånt. Det er viktig å stoppe opp litt og ta seg selv i å kjenne litt på hvor heldig man er. Så har muligheten til dette her. Se! Helt alene og noen sauer. Det er rimelig magisk, spør du meg. Når jeg planla den turen her, så tenkte jeg i utgangspunktet at jeg ville lengst mulig vekk fra både folk og turisthytter og røde stier og alt mulig rart. Men etter å ha gått nå et par dager, så kjenner jeg at det er veldig greit å ha røde stier å gå på. Kommer du da litt inn i fjellet, så er det ikke så mye folk heller. Og det er mye tryggere. For eksempel der ser vi stien ned Vestre Trongasmåge. Det er ikke sikkert jeg hadde funnet en like god vei å gå hvis det ikke var sti der. Jeg skulle gjort det helt alene. Og nå skal jeg opp Austre Trongasmåge, og der går det sti, og da er jeg trygg på at her er det mange som har gått før, og da bør det kunne gå rimelig greit. På toppen av Austre Trongasmåge smakte det godt med rosiner. Er det verdens fineste badekulp, eller er det verdens fineste badekulp? Ai, ai, ai. Woohoo! Da er det på tide med lunsj, og i dag blir det pannekaker. Det er i hvert fall greit å ikke bare la stekepanna stå, fordi at med et lite gassbluss så blir det veldig varmt på et sted da, og så ikke noe varmt andre steder, så jeg må bevege meg hele tiden, tror jeg. Så får vi nå se. Ligner på pannekaker foreløpig. Jeg tør ikke steke det noe hardere.
er det ikke alltid sånn med pannekaker at den første skal bli litt sånn tvilsom. Det kommer seg gradvis. Ei skål med pannekaker og bringebær. Spise det med skei, så får det være lunsj god nok. Da er lunsjen spist. Jeg har til og med fått kvilt litt lunsj her også, på madrassen min. Da er det på tide med oppvask. Jeg får lage meg oppvaskekost. Det er varmt. Og der har vi en Vending turisthytte, dagens store mål. Jeg har i utgangspunktet tenkt å være innom her og kjøpe litt mat og tusle litt videre og slå opp teltet. Men så kjenner jeg det frister litt med en seng i et hus og litt sånt. Så kanskje jeg skal ta meg en natt her. Vi får se. Da har jeg fått skrevet meg en som dagsturbesøk her på Vending. Jeg skal litt videre og sove, tenker jeg. Men jeg har vært og shoppa. Så da blir det nudler og fersken. Da tok jeg en liten sjefsavgjørelse. Jeg var egentlig i ferd med å slå opp teltet mitt her nede ved Vendingsjøen for å ha en lang og rolig kveld her. Og så en rolig formiddag og en passe kort tur i morgen tilbake. Men så kom jeg på Falklandskrigen starter jo klokka 9 i kveld. Så nå pakker jeg på sammen. Så trykker jeg på. Det er 6 kilometer til Hamlagrøosen og 4 kilometer derfra til bilen på langs veien. Klarer jeg det på 3 timer, så er bilen klokka 7. Unnskyld, 8. Så er det en god time å kjøre hjem. Så da kommer jeg litt ut i første omgang. Så nå blir det litt hurtiggåing. Yes! Da har vi kommet til Hamlagrø. 6,6 kilometer fra Vending, 1 time og 8 minutter, det gikk fort unna. Nå skal jeg sette igjen sekken min her, og skal jeg jogge bort og hente bilen og kjøre tilbake og hente sekken. Takk for nå.